Nå er vi begynt som et forsøk på å skrive en skjønnlitterær roman om en kvinne som er politisk journalist i en TV-kanal. Og som skulle være også kritisk mot media, mot maktmennesker, mot politikerne. For å kunne være det, så måtte hovedpersonen, denne kvinnelige journalisten, ha en sak å jobbe med. Det er ingen sak jeg kan tenke meg som egner seg så godt til å være maktkritisk i Norge som barnehjemsskandal. Vår tids krigsseilere, der maktmennesker, politikere, byråkrati sviktet en gruppe barn i tiår etter tiår. Og når Stortinget skulle rette opp igjen feilen som var blitt begått mot disse barna, så har det begått nye overgrep mot disse barna fordi man ikke har klart å gjøre det man sa man skulle gjøre. Jeg minner om det står 2000 barnehjemsbarn i kø for å få behandlet sine søknader. Mange av dem døde uten å ha fått det akkurat. Det var bakteppet. Så møter Kajsa Koren et tidligere barnehjemsbarn som stiller et spørsmål til henne. Hvorfor blir ikke alle de som begikk overgrep på norske barnehjem straffet og stilt til rette for det de gjorde? Da ble noen vet en krim. Hva skjer hvis de som ikke blir straffet av samfunnet blir straffet av noen andre?